Ja, velkommen til Villmark og konspirasjonspodden. Du tror det ikke før det spiller. Og da har vi lagt grunnlaget for det hva vi skal snakke om i dag. Ja, da er vi på en liten jakttur før sesongen tar pause. Da blir det en podcast i dag, vet du. Ja, vi er på en liten sånn, ja, utflukt i dag. Har jaktkort også da, så kommer vi over nå, så kan vi jakte litt. På første rast så kommer vi til å ha en podcast om viktigheten av å finne sin stamme. Og det å ha folk rundt seg og støttepartnere, både i forhold til prepping og livet ellers. Vi er jo nå i skauen nedenfor Sollia, hvor det største slaget mellom motstandsfolk og nazisttropper skjedde under 2. verdenskrig i Vest-Oppland. Det var Osvald-gruppen. Det er historiehjørnet mitt på denne podcasten. Det er en Osvald-gruppa, så vi kommer nok til å ta en liten tur opp der på slutten av dagen og ta en liten filmsnutt der også. Så community, viktigheten av det, litt tanker rundt det, og så har jeg en veldig sterk historie som virkelig viser hvor kraftfullt det kan være i en krisesituasjon. Ja, da går vi litt videre. Ja, da kamera går. Ja. Spennende å se hvordan dette går da. Går av skogen det. Ja. Jeg er i skogen. Litt i skogen. Ja. Ja. Det er den posten i bakgrunnen da, som den stjerner av lyden. Ja. Og prøv å tenke på at du skal prate litt høyere. Jeg prater ganske høyt. Da holder vi ikke. Nei, for nå prater du veldig lavt liksom. Du prater litt høyere. Da er Eivind. Ja, tenk deg at Eivind skal høre. Ja, han sitter der. Ja, han sitter bortpå der og skal høre hva du sier. Ja, men det er ikke dumt det. Han hadde ikke hatt sjans til å høre deg, ja. Nei, men det er ikke dumt. Ja. Ja da. Nei, jeg sier det at det er posten bortpå her. Spørs hvordan lyden ble til posten. Det er sant. Ja. Så får vi prate litt høyt da, på grunn av at det er... Ja. Ja, vi fant jo på det at vi måtte snu kameraet. Ja. For det er jo fint å ha, det er jo sånn koselig elv her, som jeg nevnte at det, her er det liksom historisk hus over elva. Det er jo et veldig sånn historisk område vi er i nå, og det får dere jo høre på historiehjørnet. I disse områdene her så flykta Osvald-gruppens menn.
skal ikke legge ut noe av det jeg legger på historiehjørnet nå, men på Sollia her, et par kilometer over her eller noe sånt nå, så var det jo rundt 200 stykker var de da. Og så var det en forræder da, som hadde tystet. Pleier å være? Ja, som det pleier å være. Så da har vi egentlig senest satt hvor viktig det er med det emnet som jeg tenkte på denne podcasten, om det å ha et samfunn med folk rundt seg, altså finne find your tribe, som de sier i England eller Amerika, altså finne dine som deler ditt ståsted, din tro, ditt syn på verden, som du kan stole på. For da var de jo her, og det var da en som hadde angitt dem, og de hadde jo kommet mannsterke. Det var jeg tror det var en hel bataljon med nazister med mitraljøse stillinger, som plutselig pepret vinduene inn i Sollia hotell da, for hotelleieren, han hadde latt Osvald-gruppen være der. Men der var det nok litt mer krigserfarne og tungt bevæpnet menn enn nazistene hadde regnet med. Det var 200 stykker, og de var tungt bevæpnet. Så de klarte faktisk, det var vel en som døde, tror jeg, ettertid av skadene. Eller så klarte de å komme av seg alle velberget ut, og de skjøt seg ut og besvarte ilden fordi de var et samfunn, community som de sier på engelsk, som holdt sammen. Så det var jo grunnen til at Osvald-gruppa var den mest effektive motstandsgruppa under andre verdenskrig. Ikke fordi, som noen påstår, at alle var kommunister, for jeg vet med sikkerhet at min grandonkel og grandonkelen til min barndomskamerat, som var sentrale medlemmer der, Steingrim og Erik, Huse og Steingrim Sandambrottene, som min grandonkel, onkelen til mamma, dem hadde ikke noe liksom sånn kommunistisk ståsted. Men den var litt sånn barske hallinggutter som ønsket å yte motstand. Så fikk de jo liksom mange under krigen pratet om at det var skyteglade folk, og ja, det var noen banditter det som uansett hadde drivet med snusk. Men det var ikke det. De satte høyt verdi i sin frihet. Og det vil jeg si er første punktet i forhold til det å bygge et samfunn utenfor samfunnet. Fordi at det har vist seg gang på gang at de største overgrep, største folkemord, det har faktisk skjedd fra myndigheter. Og som regel så har de begynt med tanken om sikkerhet. De har argumentert med at de skal ta kriminelle og hindre terror og hindre fremmed lands påvirkning. Da må du være på vakt. Hvis du begynner å prate om det at folk av dine venner eller familie kan være folk som er påvirket for eksempel av Russland, ikke sant? Altså som rett og slett sprøyt. Men det gjør dem det er den gamle romerske krigstaktikken med divide and conquer, split og hersk. Den satte venn mot venn, familie mot familie, stamme mot stamme opp hverandre. Så fikk de deler av grupperinger til å kjempe med romerne til de andre var nedkjempet. Og når de andre var nedkjempet, så slakta de ned dem de hadde fått lurt til å være med seg. Eller hadde dem som slaver. Så la dere ikke legge under slaveriet så, sier den gamle hellige boken. Det blir jo neste ukes podcast om Bibelen og prepping. Kommer til å gå litt mer inn på det i forhold til hva grunnlag man har for å være troende og kristen og preppe da. Men kommer det knaka i den religiøse verden? Ja, det kommer til å knaka i den religiøse verden, for det tåler de ikke. For de har sine doktriner som er menneskeskapt og innlært, så det passer ikke alltid med det dem. Det er som Jesus og noen andre her nede, han sto i opposisjon både mot myndigheter og mot religiøse ledere. Det er Jesus, vet du. Mange sier liksom at ja, det er viktig å være tro mot myndighetene og lyde øvrigheten og bla bla bla. Men Jesus sa jo til og med om skatt.
Så kom de med at det betaler ikke deres mester skatt, sa de om Jesus, vet du, for at han hadde ikke betalt skatt. Så sa Jesus til disiplene, gå og fange en fisk, sa han. Gå med der, og da skal vi... Og er det ikke dem som under slaveri, og som inntatt og hertatt, som betaler skatt, sa han? Jo, det stemmer jo, sa han, for sånn var det. Så sa han, ja, sa han, for folkets borgere skal ikke betale skatt. Så, men for at de ikke skal ha noe å tas på, så fang en fisk, og så gir det, og da fant de jo en penning, eller hva det var, i fiskens buk, og det ga dem i skatta, men det var kun for at myndighetene og de lederne ikke skulle ha noe å anklage dem for. Så vi må ikke bli så myndighetstro at vi hyller dyret, og hyller antikrist. For denne verden ligger i det onde, og det kommer jeg en del inn på med prepping og i forhold til Bibelen da, i forhold til oss som troende. Jesus kommer jo med en voldsom frihet som egentlig ikke har det. Ja. Det står jo det at den sønnen får frihet blir virkelig fri. Altså der ligger det mye. Og han kjempet hele sitt liv mot religiøse ledere og dem som prøvde å slavebinde folk. Så det å find your tribe, finne din stamme med folk du kan stole på, bygge et samfunn, og det holder ikke med liksom sånn organisert demokrati og hva dem steller i stand, for at der er det jo mange som har helt andre verdier enn du har. Men vi bare ett kamera. Ja. Vi kjører ett kamera nå. Nå kjører vi bare ett kamera, og vi prøver å prate høyt, fordi at posten bak her, den durer og prater, så du får prøve å prate høyere du og Terje. Vi har en kamerat som litt dævert da, og trenger høreapparat. Så jeg sa til vi pratet her i sted om at man prater som om han står der kameraet er. Så det å ha et samfunn, og jeg har en historie. Dere som har fulgt min videokanal vet jo at jeg har vært en del av den såkalte frihetsbevegelsen. Med en gang det ble innført diktatur og koronafascisme, hvor man nekta folk å ha møter, nekta å forkynne på gaten, nekta å møtes og nekta å reise, så kjente jeg i mitt indre at dette var noe jeg måtte stå opp imot. For det stred imot alt jeg tror på. Og da var det jo enkelte land som dro det veldig langt. Det var jo dem som dro det ekstra langt. Jeg så jo jøder og holocaust-overlevende, og etterkommer etter holocaust-overlevende i Israel, som sa at de ble behandlet fordi de ikke ville vaksinere seg etter hvert, og før det legget seg inn under covid-slaveri, så ble de behandlet like stygt og ille som de hadde blitt under det tredje riket, Tyskland, på 30-tallet. Før de ble sendt til konsentrasjonsleire da. Men det ble hets, det ble utestengt fra samfunnet, det var helt forferdelig. Men det var et par andre land også som utmerket seg i en forferdelig fascisme som satte mennesker i konsentrasjonsleire, nekta dem å forlate. De ble arrestert om de beveget seg x antall kilometer fra huset sitt, for eksempel i Australia. Og de ble integrert i leire, som til og med hadde ordnet vakter fra Kina, kommunistdiktatur i Kina, som var der og hjalp dem med hvordan de skulle håndtere det. Og fikk beskjed om at de slapp ikke ut før de vaksinerte seg. Nå slapp de ut etter hvert, men de satt der i månedsvis, altså. Og Kanada var et sånt land. Og det er alle de landene som hadde ledere som var sånn global leaders gjennom World Economic Forum, og som han Schwab da, han Führer, som har nazistbakgrunn fra foreldre og sånn, som var offiserer og sentrale i Nazi-Tyskland. Han har en del sånn global leaders, og de landene som hadde det kjørte en veldig hard fascisme. Og i Kanada så var det bønder og frie folk. Jeg husker jeg så en pastor som hadde møter, og de fikk ikke lov å ha møter og forkynne evangeliet. Og han nekta. Vi ser politi kom inn for å stoppe gudstjenesten, og
Han gikk imot politiet og sa, i Jesu navn, gå ut herifra, sa han. Dere har ikke noe del her, jeg er ikke under slaveri, kom dere ut, sa han. Kom dere ut, sa han sa. Kom dere ut, han ga seg ikke. Liten sånn, og så fortalte han etterpå, han ble intervjuet av Fox News, for han var polakk, som hadde en menighet oppe i Kanada. Han sa det at jeg har levd under kommunismen, sa han. Og vi som har levd under det diktaturet, vi kjenner lusa på ganga. Så når jeg så dette her, så hadde ikke det noe med virus eller pandemi å gjøre, men det var kommunisme under forkledning, sa han, som skulle føre oss inn i slaveri. Og når apostlene i apostelgjerningen ble nekta å forkynne Jesu navn, ellers så skulle de gå i fengsel, så gikk de ut og forkynte mer frimodig enn noen gang. Og derfor dro jeg til Sverige under nedstengninga og leksa opp på politi at de hadde ikke noe rett til det de drev med, og de kunne jo ikke tvinge oss til noe egentlig. Men så var de etter bønnen av det, for i Agenda 2030 da, så ligger jo dette der med at de skal få ned gårdsdrift, og vi skal jo helst eie ingenting, som jeg har nevnt før, og likevel være lykkelig. Staten skal sørge for oss. Så de trakasserte mange bønder. Folk som trailersjåfører og sånn, som kjørte inn og protesterte mot nedstengning og at de fikk ødelagt sine levebrød. De fikk sperret sine kontor. Folk ble satt i fengsel, de ble fratatt pengene sine. Helt grusomt. Det samme som skjer med uavhengige reportere som rapporterer sannheten fra Ukraina-krigen. Får sperret kontorene sine, blir fratatt eiendommene sine i Storbritannia og forskjellig. Og det var en bonde, og nå kommer jeg til poenget her, som jeg synes var veldig kraftig, hvilken kraft det er i det å ha et samfunn rundt seg med likesinnede, med mennesker som ser ting som du gjør det, og som verdsetter frihet. Og de hadde trakassert denne bonden i lang tid, at de mente for han solgte kjøtt, han solgte melk, uten å gå gjennom de offisielle kanaler, og han ga bort til naboene sine. Så de fikk komme der og hente kjøtt og melk og mat, og de vil jo ha dette, så det skal komme store avgifter til staten, skatter og sånn. Og så endte det til slutt med at politiet kom mannsterke med svær varebil, kjempestor, og gikk inn og tok all melk, all kjøtt han hadde lagret, og dataen hans, PC, alle ting, for de mente han var antistatlig da, fordi han stod opp for frihet. Og så skulle de kjøre bort med dette, og da kom hele nabolaget, jeg tror det dreide seg om 40-50 stykker, med traktorer og biler, og sperret politiet inne, og sa, "Don't steal our food", sa de. "Put it back." Og dette ble liksom en sånn krangel att og fram, og politiet trua med det ene og det andre, at alle skulle i fengsel, og det var ikke måte på, men de ga seg ikke. Ja, i så fall må dere fengsle oss alle. Og det er nettopp der styrken ligger. Det er når folk begynner å stå sammen. For at det endte med til slutt, det var at politiet gikk slukøra, bærte alt inn igjen. Kjøtt, melk, PC, absolutt alt. Og så dro de. Fordi at samme hva de truer med, hvis folk står sammen og er mange nok, så blir det en umulig situasjon i forhold til slaveri og overgrep. Men får de drive med splitt og hersk, så man tenker, ja, det er nok noe rart med han, ja, han har alltid drivet og vært en sånn rebell, så folk tenkte om Osvald-krigen da, den Osvald-gruppen under andre verdenskrig, at de liksom, ja, dette er skyteglade banditter som hadde vært banditter uansett, og så fikk de beskjed om at de hadde rana bank til og med. Men det som ikke ble sagt var at det var bank med nazipenger, og de ga jo 50 000 av de kronene til Milorg til og med, og brukte det i motstandskamp. Men det er liksom, når de får divide and conquer og drive splitt og hersk, da blir man svak. Og dette er egentlig noe av mitt hovedargument mot det som ofte er prepperes regel nummer 1. Det er at de ikke skal snakke om at de prepper. Og tanken på det er jo at folk ikke skal vite at du har en del ressurser som de kan stjele. Men jeg tror jo Gud beskytter meg, og
Jeg har et skilt på huset mitt da, at this home is protected by the good Lord and a gun. Så det er tomt magasin da, hvis noen lurer på det. Så det er ikke noe fare her. Jeg skal ikke skyte noen nå. Så det å stå opp for seg og sine, det kommer jeg inn på i forhold til det kristnes ansvar til å preppe. Det er meget tungtveiende ansvar. Det er ikke noe sånn egentlig frivillig og noe som er bagatell, men det er den podcasten, det får vi ta. Men det å bygge et samfunn, finne likesinnede som du kan samarbeide med da. Det er mange gode aspekter med det å ha gode venner. Det kan være nabolaget ditt, men du er jo litt avhengig av at det er da likesinnede mennesker da. Så er det mye man kan samarbeide og ha nytte av med tanke på det. Ja, nå tar vi et lite avbrudd på en måte i denne podcasten med at vi tar en liten tur opp til Sollia. Vi gjorde jo det etter podcasten da, men det kommer et historiehjørne nå, Gjermunds historiehjørne om Osvald-gruppen. Og vi kjører nå opp til Sollia, hvor de hadde hovedkvarteret sitt. Her ble de omringet av nazistiske tropper og mitraljøser, og plutselig peppret det inn i det store hvite huset borterst der. Det er det som var det opprinnelige bygget. Og er det et kollektiv, men det er minnesmerke etter Osvald-gruppen her. Og tar en liten filmsnutt av det før jeg setter over til historiehjørnet. Her er minnestein da. Og her jeg var på minnetreff med etterkommere etter Osvald-gruppen og Signe Rossum for noen år siden. Osvald-gruppen var den av motstandsorganisasjonen i Norge som utførte flest sabotasjeaksjoner fram til nedleggelsen høsten 1944. Så her, forrige slaget, så rønte de gjennom skogen og nedover der. Ja, og med det så setter vi over til Gjermunds historiehjørne, og så fortsetter podcasten etterpå. Det er litt rødding av noen bøyde bjørkebusker i skogen. Det er et forferdelig leven innenfor denne skogen her. Avler hunder, ja, men det står jo hundegård hele tida. Så den bare gdelder jo den minste lyden. Det er vel 100 meter fra huset vårt. Det går greit på soverommet vårt, men det andre soverommet som er mot der, dem kan bli vekt midt på natta. Altså. Det begynner å bli litt plagsomt irriterende. Ja, det er en annen sak. Ja, velkommen til Gjermunds historiehjørne, her fra skauen denne gangen. Med litt vedhogst. Jeg har en Husqvarna 450 da. Starter alltid med en gang. Det er en Stihl 170. Jeg vet folk skryter seg av Stihl, men den er innimellom bingoen starter, altså. Så Husqvarna, den er i mine øyne langt overlegen Stihl. Og jeg har prøvd masse motorsager gjennom året. Vel, i dagens historiehjørne tenkte jeg bare å kort... Det kunne jeg hatt veldig langt om. Osvald-gruppen. Norges mest effektive og aktive motstandsbevegelse under andre verdenskrig, ledet av tidligere sjømann og veteran fra krigen mot nazistene i Spania, Asbjørn Sunde. De hadde vel, det er vel anslått rundt 200 harde aksjoner.
sprengte både arbeidskontoret, angrep Gestapos hovedkvarter, masse jernbanesprengninger, rana bank ut ifra Hyggenmarka med nazipenger de tok. De ga vel 50 000 av det til Milorg også, og brukte det til å finansiere motstandskamp. Første egentlig 3,5 år av andre verdenskrig var det kun Osvald-gruppen som øt effektiv og aktiv motstand. De andre fikk bare beskjed om å ligge i ro og samle våpen på skauen. Min grandonkel, onkelen til mammaen min, Steingrim Sandambråten, han var sentralt medlem i Osvald-gruppen. Og av Asbjørn Sunde selv blir han nevnt sammen med kameraten hans Knut Huse. Nei, Erik Huse, unnskyld. Steingrim hadde kodenavn Kristen. Erik Huse, det kom jeg ikke helt på nå, men det var i hvert fall kameraten hans. Han for øvrig grandokkeren til en kamerat av meg. Den ble omtalt som helt sentrale, som sporfinnere og stimenn i Osvald-gruppen, og som Asbjørn Sundes nære medarbeidere. De flytta blant annet hovedkvarteret, ble i en lang periode flytta opp til Buglebjørkstølene, som var slektstølene til slekta til min mor, og til Steingrim Sandambråten. Så det var hovedkvarteret for Osvald-gruppen en lang periode, og de trente opp motstandsfolk og sabotører der og inn på Hardangervidda. Asbjørn Sunde i sin bok «Menn i mørke», hvor han nevner en del av aksjonene og sånn, og han sier blant annet til dem som kom og verva seg da og ville være med, han sa til alle dem, gutter, når du blir med oss, så må dere regne med å miste livhanken. Så de valgte å være villig til å miste livhanken for vår frihet, og hadde flest falne under andre verdenskrig. Asbjørn Sunde forteller ved en anledning, de hadde rømt fra en av sine aksjoner, han og Erik Huse og min grandonkel Steingrim Sandambråten, så gjemte de seg i en hytte i Hyggenmarka, så kom det jegertropp utenfor og ropte. De spretter opp, grandonkelen min, han prøver seg på en liten luring og sier at vi har tyfus, sier han på Halling da. Dette var jo Hallingdøler. Steingrim og Huset, Sandambråten og Huset. Men det overbeviste nok ikke tyskerne som begynte å starte ild, hvorpå både Asbjørn og Steingrim og Erik, de kaster seg ned, griper til våpnene sine, skyter en av tyskerne og kommer seg ut av vinduet i sikkerhet og flykter i, jeg tror det var flere døgn, kom seg i sikkerhet. Så det var hårda bud. På den tida, det ikke langt fra her vi bor, så har vi Sollia, som var litt senere i krigen hovedkvarter for Osvald-gruppa, og den ble jo omringet av mitraljøser og nazitropper, og var vel da rundt nærmere, vet ikke om det var nesten 200 mann der, men det var i hvert fall veldig mange var der da. Og de skjøt seg ut, kom seg i sikkerhet, flykta ned mot Fall. I kommunen her da, ble klart å bli frakta over Randsfjorden, opp på Villmarka bak oss, og opprettet nytt hovedkvarter i Villmarka, som dere har sett noen podcastepisoder fra. Så der ble det neste hovedkvarteret etter det. Etter andre verdenskrig, akkurat som Oliver Langeland, som jeg pratet om forrige gang, ble forsøkt av regjeringen å stoppe boka hans og sånn, for at det ikke skulle bli avslørt løgn rundt Arbeiderpartiet og de norske myndigheter, og løgnen om landssvikeroppgjøret. Så ble jo Asbjørn Sundes bok «Menn i mørke», og han så populær etter andre verdenskrig at det var i ferd med å gi, for han hadde kommunistbakgrunn, selv om han ikke var da aktiv i kommunistpartiet lenger. Så det ga jo kommunistpartiet veldig oppsving. Så når det var den kalde krigen, og det skulle være stor propaganda rundt Sovjet, USA, våre tidligere da allierte Sovjet, så ble jo det brukt til å dømme han som spion. Selv om han hadde jo ikke tilgang til noe å spionere på, så det var jo bare hele rettssaken var en farse det også. Samme som Oliver Langeland. Men han ble nå dømt for det, for han fikk jo høyeste utmerkelsen for sin krigsinnsats fra Sovjet, sin krigsinnsats mot nazistene. Stalin, han var en fæl mann, var på linje med Hitler, men
Han ga I hvert fall, det var det meneste som ga dem kreditt for den krigsinnsats de hadde gjort her I Norge. Så det jo verdt å merke seg. Steingrim Sandambråten, min grandonkels motstandsgruppeleder Asbjørn Sunde. Mye kunne vært sagt om det, men det får være mitt lille historiehjørne her. Ja, jeg kom plutselig på, etter at jeg avsluttet min lille runde ute I skogen her, at jeg glemte jo å si at når det gjelder Osvald-gruppen da, mål som den offisielle norske motstandsbevegelse ikke fikk sprenge, fordi det var norske og svenske industriherrer som eide det og tjente store penger, produserte krigsmateriell, deler til det tyske flyvåpenet og så videre. Det brydde ikke Osvald-gruppen seg om. De gikk til angrep og sprengte og saboterte mange installasjoner som ingen andre fikk lov til. Men I stedet for heder og medaljer så ble de møtt, som jeg sa da, med veldig mye motgang og mistenkeliggjøring etter krigen. Det var ikke bare Asbjørn Sunde som de forsøkte å sverte, men det jo eiendommelig når jeg oppdaget at min grandonkel var et sentralt medlem der, så var det ingen I familien min som kjente til det. Eneste de visste om Steingrim og hans kamerat da, som begge hadde vært sentrale I Osvald-gruppen, motstandshelter, noen av de mest aktive motstandskjempene under andre verdenskrig. Likevel så visste ikke familien om det. Eneste det var snakk om at de var litt barske typer, som var glad I å ta seg en drink, og det var liksom det eneste folk tenkte om dem, og til og med familien. Til og med min mor visste ikke det før jeg fortalte det, men hun fikk en litt aha-opplevelse at han kunne nok være typen til å faktisk være med I aktiv væpnet motstand. Og disse da heltene, som ikke oppnådde heder og ære, det var først I 2013 alle medlemmene gjenlevende, men de da som var avdøde, så postmortem, ble hedret med utmerkelse av forsvarsministeren I Norge. Og da sa forsvarsministeren at de var sabotørene og soldatene I mørket som forble I mørket, og I dag beklager vi at mange av dere ble mistenkeliggjort og underkjent. Det var for øvrig Strøm Eriksen som sa det I den talen når det ble hedret og opprettet et krigsmonument utenfor sentralstasjon I Oslo. 2013. For den var først altså da det ble hedret, den som utførte og gjorde den mest effektive væpna motstand under hele andre verdenskrig, og var så å si alene de første 3,5 år om å kjempe mot okkupasjonsmakten og nazistene. Og det var jo en sånn saying, og var flere I Milorg og sånn som sa det, av dem som meldte seg og da gikk over til Osvald-gruppen, at det var den gruppa vi måtte være medlem av og bli en del av hvis vi skulle få utføre væpnet motstand. Da var det Osvald-gruppen. Så takk for følget for denne gangen I Gjermunds historiehjørne. Jeg vet ikke, Terje, om du har noen tanker om rundt dette med å bygge samfunn og samarbeid og sånn? Jeg kan jo nevne det at det jo veldig dårlig å stå sammen da, at noen har... Ja, prate høyt. Ja, prate høyere, ja. Ja, for at det Foss her, vet du, vi må tenke at han kameraten vår skal høre. Nei, det jo greit at du ikke har, hvis du ikke har all redskapen alt selv, alle midler, så det veldig greit å samarbeide med en som har noe som ikke du har, og så stå sammen sånn da, lære hverandre opp og prate på. Så du kan jo ikke ha alt selv. Nei, altså, og det jo, vi har jo, ja, altså dere har jo høner, ikke sant, og egg, det har ikke vi. Jeg har litt tanke om at jeg skal ha lyst til å få det etter hvert. Men liksom hvis en har egg, og en kanskje har ekstra mye poteter, kan samarbeide med det, redskap, verktøy. Jeg låner jo innimellom ryddesaga til en Terje. Nå har jeg fått meg, kommer I jordfres. Liksom dette kunne samarbeide, for så sant vi ikke milliardærer, så
Så er det vanskelig å ha alt. Så kanskje litt å tenke på det at hvis du må bytte varer, at det tjener ikke jeg noe på. Det er litt viktig å ha med seg, at du kan ikke tenke sånn. Nei, skal du bygge samfunn, så må det ikke være at du skal drive business. Nei. Og den gamle hellige boken sier at pengekjærhet er roten til alt ondt. Og det er uforenlig med å tro på Gud, faktisk, for at da blir pengene Guden for deg. Men vi snakker jo ikke om det at jeg bytter egget mitt mot bilen din. Nei, det blir jo litt ubalanse da. Så det er jo litt viktig å finne litt ubalanse, men du kan jo få en potet for bilen din da. Nei da, det hadde vel vært litt... Ja, nei, det er jo innen rimelighetens grenser vi snakker ja, om. men det å kunne samarbeide både som denne bonden, ikke sant, som hadde han stått der alene, så hadde han mistet all lagret kjøtt, melk, datautstyret sitt, absolutt alt. Den bare samlet dem, hadde den store bilen med. Men når det var såpass stort samfunn da, med såpass mange, så ble det for mange for politiet. For da skjønte de det at Burvin er helt nabolag på 50 stykker, eller 50, det var jo flere enn 50, det var jo 50 forskjellige hus, var det vel. Og skulle de komme der med innsatstropper og politi, de truer med det, men det faller igjennom. Og sånn var det med menigheter, de nekta å ha møter. Hvis det var tom mannsverk og mange folk der, så ble det at det var et sterkt samfunn, det ble til hinder for å innta. Så det så man på Romerriket også, der de ikke klarte å splitte, divide and conquer. De som ikke klarte å divide, så klarte de heller ikke å conquer. Da klarte de ikke å erobre. For det er styrke i det å ha et samfunn, og det var jo gutta i Osvald-gruppen, ikke sant? Det at de var en sammenspleisa gjeng som samarbeidet, gjorde jo at de kom seg ut av mange ting. Men det var jo en del menigheter som bøyde seg for løgn da. Så det var jo helt skremmende hvor mange menigheter som gjorde det. Og i Norge og sånn, så var det jo mange som bare liksom hylla dyret og la seg under det diktaturet med en gang. Og det sto for meg, det var at klarer du ikke å stå imot dette nå, så står du ikke imot den dagen dyrets merke kommer. Og det er interessant det kommer med det. Ja, så det blir nok noe vi kan ta om en gang, det også. Det å faktisk skjønne at vi har ikke kamp mot kjøtt og blod, men mot maktene, myndighetene, ondskapen i de høye stillinger, sier grunnteksten, så handler det om at det er, og det kommer jeg inn på i forhold til prepping, at den største kjærlighet er å sette livet til for sine venner. Og det er våre egne og vårt eget husfolk har vi størst ansvar i forhold til å ta hånd om og forsørge og ta vare på og beskytte. Og det er det som skaper samfunn, når vi kan finne vår stamme, da, find your tribe, og ha likesinnede mennesker vi kan samarbeide med i nødstider. Det kan være mange forskjellige situasjoner, hvor det er veldig fordel å kunne ha en gruppe av mennesker som står sammen, rett og slett. Så det hadde jeg lyst til å liksom banke litt inn, nødvendigheten av å skape et samfunn. Og hvis du tenker som enkelte preppere, at nei, jeg skal bare holde meg under radaren, jeg skal ikke si noe til noen, og jeg skal klare meg selv, så er det mange situasjoner du sliter. Så det å selvfølgelig, noen ting skal man holde for seg selv, og det med privatlivets fred, og man trenger ikke å melde ifra eller ha GPS-sporing på alt du gjør, det er meget viktig. Men det å bygge et samfunn, og allerede i dag og allerede i den tiden du ikke trenger hjelp, at man er vant til å besøke hverandre, samarbeide. Før i tida så var jo det mye mer vanlig at man var mer nært, og det er jo det de kreftene som ønsker å legge folk i slaveri har jobbet for å fjerne. Det er den menneskelige kontakten. Det handler tilbake til det normale, egentlig. Det er jo egentlig det. Tilbake til det normale. At du er god venn med naboen din, at du hjelper dem rundt deg, at vi støtter hverandre, og at lojaliteten, den er ikke til makter og myndigheter og storting og for den saks skyld, eller noen myndighet, men den er til de rundt deg.
Og det kommer jeg inn på med i forhold til prepping og ansvar i forhold til forsvar og sånne ting. At det handler om i forhold til de rundt deg, og det går jo egentlig veldig i tråd med dette med å bygge samfunn. Så det, vi skal vel nå snart, det var litt vind så vi tok ikke sjansen på å fyre bålet. Men vi har primus, og vi skal ha oss ostepølse. Ostepølse, godt, skal man ikke forakte. Nei, Etterpå i dag så skal vi... Står vi jo sammen og delte pakka? Ja da, vi delte pakka. Så har vi ordnet oss litt pizza og sånn. Vi skal ha litt badestamp senere i dag og slappe av og koble av. Så må vi vel ha premiere da. Vi må jo ha premiere, så vi må jo kanskje se hvordan podcasten har blitt. Så det... Neida, så... Jeg vet ikke om du har noe annet å legge til, Terje, i forhold til det med å bygge samfunn, og om du har tenkt på noe i forbindelse med det? Nei, det er vel det der sammen er vi sterke med den som ser det samme som deg. Ja, det er jo en styrke å ha den samme tro og kristne tro, og det er helt klart. Men jeg har erfart at på enkelte områder, når man så, som sagt, Jeg tenker ikke på det, altså, men ser det samme som deg. Ja. At vi står sammen. Nei, for men også egentlig er det veldig positivt å ha samme tro, men jeg ser jo det at det viktigste er å ha det samme synet på ting rundt deg, og viktigheten av frihet, og det å hjelpe og støtte hverandre. At man ikke har lojaliteten, det er jo det som er landsforræderi, vet du. Den opprinnelige så var det hvis du overfører makt over folk eller land, bidrar til det til en fremmed makt. Som norske myndigheter har gjort nå da, ved at de har vedtatt at det var jo før Trump kom til makten, og så kan det forandre mening nå, men hvor de har vedtatt at amerikanske tropper har da rådighet over områder i Norge, som om det er amerikansk jord, og de har lov til også å bruke våpen mot norske borgere. Så det, etter den gamle landsforræderloven, så hadde det vært klart landssvik. Så har de pynta og gjort om den loven nå, så nå er landsforræderi kun hvis du svikter myndighetene. Og det tilrettelegges for diktatur, det tilrettelegges for splitt og hersk, og det er det vi så i 2020 med koronagreiene, hvordan det var liksom dem som fulgte myndighetenes direktiver og råd, dem som ikke gjorde det, og så ble det liksom lagd et løgnaktig skremmebilde om at den var smittespredere. Og det sa de holocaust-overlevende jøder, dette var det vi fikk høre. Vi fikk høre at vi var smittespredere, og det var tyske leger, sykepleiere og myndigheter som sa det, fordi de var jøder. Så det var det samme. Og når det ble da i forhold til vaksinen, da, så var det de vaksinerte og de uvaksinerte. De prøver å splitte oss. Det var i alle leire også. I alle leire. Og da, hvis man da skjønner at det er ikke om du er vaksinert eller uvaksinert, men det er at vi må stå sammen, det er det viktige. For da, sammen er vi sterke, rett og slett. Da er vi uangripelige, egentlig. Så det. Nei, men da kan vi vel takke for denne podcasten. Det må være. Og gjensyn. Ja, vi tuller ikke! Nei, det er ramme alvor, ja! Det gjør vi i hvert fall litt. Nei!